Hvor fornøyd er du med kampen i dag? Jeg er stor fornøyd. Det er alltid like godt å vinne og ha 3 poeng i lomma. Så det er ikke noe annerledes enn bortsett fra at jeg skår 2 mål og vi får 3 poeng. Det første målet, for meg så det som var offside. Du husker jo situasjonen, du vet jo... Jeg husker situasjonen, ja. Jeg tror jeg ikke er offside. Men det spiller ikke en rolle når linjemannen står oppi deg og ikke dømmer. Nei, ikke sant. Mål er mål, så får de andre spekulere etter kampen så mye de vil. Så. Hvordan er stemningen i laget nå kontra begynnelsen av sesongen? Helt annerledes. Det er to helt forskjellige verdener. Det ser seg selv, og det er det vi lever av, vi fotballspiller, og det går utover hverdagen vår. Vi får 3 poeng, det betyr en fantastisk dagen etterpå. Våkne opp med et smil. Ja, så er det kamp igjen på søndag. Ja, og det er jo bare positivt, det tar vi med oss, det er jo det vi trener for. Det er kampene, og at det er tett med kampene, det er jo bare, det var nydelig. Og da er det kort vei opp til en høyere plass på tabellen, det er utrolig jevnt, er det... Noe dere diskuterer, eller er det... Nei, altså først og fremst må jeg fokus på å få lage et bra grunnlag. Først og fremst som lag. At vi er et par nye spillere som har kommet inn, det er et ungt lag. Så først og fremst så handler det om å få bygd opp et godt grunnlag, og så får vi se hvor langt vi når. Ja, og lykke til i hvert fall. Takk skal du ha.